My name is Lennart Ropers. I'm from Germany. Mitt namn är Lennart Ropers och jag är från Tyskland. Jag är väldigt glad I sport och I tillägg så har Glendowie College många olika ämnen att välja mellan. Jag valde New Zealand på grund av det så långt väck som möjligt och att USA är verkligen lite kedligt på grund av alla väljer USA. Det är väldigt lätt att bli känt med folk och få nya vänner och alla är väldigt öppna och på min andra dag så hade jag allerede fått 10 nya vänner. Lärarna är väldigt vänliga och de spår mig alltid om hur den helgen min har varit. Folkene fra det internasjonale kontoret er alltid der for meg og hjelper meg hvis jeg trenger noe hjelp. Vertsfamilien min er veldig, veldig bra. Jeg har sett mest av New Zealand, og min vertsforeldre hadde en hytte på en øy, og som der var veldig mye, eller veldig kjekt. Vi besøkte Sørøya, og Queenstown var en av mine favorittbyer. Sjøen var så blå, og fjellene I bakgrunnen var bare helt magisk. Vi dro på whale watching, og skydiving, og bungee jumping, og det var helt sykt, men også skikkelig fett. Jeg virkelig liker New Zealand, på grunn av tankegangen til folket forskjellig. Og naturen helt sykt fin, og det mye som trekker meg til New Zealand. Jeg anbefaler Glendowie College på grunn av at alle bryr seg om deg, og spesielt lærerne og alle folk rundt deg egentlig. Jeg har fått mye venner, og alle har vært veldig snille og støttende, og det en veldig god skole. That's a good school.